er nemlig nettavisen langs veien .no som har hengt seg på Høre Vestre Slidre Røde Kors. Og Knut Anders Sagelin, du er leder for, ikke for Røde Kors-laget her, men for hele Valdres. Jeg er områdeleder i Valdres, ja. Og det, da er jeg leder for sju korps da. Ja. Øvelsen er i gang her. Oppe i antasje her i garasjen i Ryfoss, så sitter det to søkelag, åtte personer som skal ut. Totalt 13 medlemmer. Og så er det politi, og så er det norske redningshunder som er her. Og hva er de skal til med? Nei, jeg skal nå øve på søk etter savnet personer. Ja. Og så skal jeg trene på litt enkeltmannsferdigheter, både ute i terreng og i ko. Ja. Men Anders, jeg tror vi skal gå opp, og så zoomer vi inn, og så hører vi hva som blir sagt i ko, altså kommandosentralen, før dette går til. Ja. Skal vi tusle opp i antasje? Det kan vi gjøre, vet du. Søkelag 1 og 2. Hundepatruljuden, koster død tenkje nå, koster på det mest hensiktsmessig for dikka i forhold til det to søkelag på Røde Kors. Vil du avvente litt før du går, eller vil du gå sammen, eller vil du gå litt før? Vi kan godt gå sammen, forutsatt at vi går litt i front. Ja. Men det kan jo være greit at vi på en måte også blir med oss og se. Så vi er underlagt. Ja, og så tenker jeg at disse her med på skal navigere litt. Ja. Vi skal ikke si fra når vi har gått opp bort før etterpå. Nei. Nei, og så kanskje du, hvis det skal bli full, så kan du hjelpe inn han med å rettelegge det da. Trian Bjørn, som jeg tenkte her. De to søkelag. Men da altså, det blir det to bikkjo og en på bort, og så eventuelt en som går tek noen søk på kryss og tvers, kanskje, hvis det mulig. Så kan vi prate om her. Det greit å prate litt om dette på. Gunni nå begynner med mannskapsliste med en gang. Jeg kan egentlig ta det her. Søkelag 1, men tenk det, nå har vi Gunnel gjort det. Har du skrevet, du har den på rundt? Ja, greit. Søkelag 1. Ole. Lagleder. Anne. Morten. Silje. Søkelag 2. Julie. Lagleder. Elin. Da er vi Ørjan. Litt mer her ute, ikke så mye. Og velkommen, ja. Simen. Ja, takk. Søkelag 1, før vi kan ta knyttet samarbeid, da. ADV-kortset, eventuelt å supplere med bila. På øvelser, og søkelag 2 kan bruke ATV-en min. Uten noen aksjoner, og supplere med bila. Veldig godt samarbeid. Så fort den mannskapslista der er på plass, så gjør det noe hovedbrikt. Hun vil bli delvis god. Hun kan bli med ned og på en måte finne til utstyr. Hører du neste flyre med det korset? Hva driver du med når du vet at dere får plass? Det greit. Jeg har sannhetsvakter. Ulike arrangement. Søkelag 2. Beredskap 24-7-306. Korpset sin ATV. Så har innbyggere. Og søkelag 2 kan ta med inn. Påska så er jeg på Synnerstøga. Ja. Det er en ATV på fotlag. Men hun har ikke anledning til å kjøre i terren. Du kjører kun på der det er traktorveg. Skal vi gå inn og så høre på det? Så det er litt gras i. Og det blir litt kjør og greier i der, så der er det stopp. At vi ikke kjører forbi utmark. Er det greit? Da
synes jeg at du kan i deg som skal være god kjem hit, og de andre deg pakka og underpatruller ute. Ja, om man skriver seg på lista før du sier. Og så kjem jeg ned med kart ned i garasjen. Nei, nå har du delt opp i lag med lagledere og sånn. Og de som skal være i ko har vært satt dit. Så skal man egentlig bare finne pakketingene våre, så er vi klare til søk. Har du hørt på dette før? Jeg har hørt på det før. Supert. Vi har klart henne som en egen sjef. En som sjef i Høre Vestre Fire Røde Kors. Du heter? Elin Fjellvang. Elin, dette vet du egentlig ingenting om. Jeg vet at vi skal ha øvelse, men jeg har ikke villig vite noe mer enn det. Hvis du er sult, så ser vi deg litt bedre for å få litt lys på den. Du har vært med i Røde Kors hvor lenge? Siden 2007. Øvelse, sånn at da, hvor viktig er det? Har du noe erfaring på at det er fryktelig praksis når du får øvelse først? Ja, det er mye å si. Vi må jo øve for at vi skal bli gode i reelle situasjoner. Og da er øvelsen som denne kveld veldig reell, for nå vet egentlig ingen noen ting annet enn dem som har laget den øvelsen. Så det har veldig mye å si. Ja. Jobben din i kveld, hva blir det? Jeg skal bare være med på et lag. Jeg skal ha en annen lagleder, så jeg skal egentlig bare henge med og ja, hjelpe til i laget mitt. Men du, garasjen i Ryfoss, Høre Vestre Fire Røde Kors, hvor lenge har du hatt den, og hva er det du har her inne? Den stod ferdig nå i sommer. Vi begynte å bygge den hver et år siden. Her har vi samlet endelig alt utstyr. Alt fra småting til ATV-er, skuter, bårer, alt vi har egentlig. Så Bang kommune har gitt oss gratis tomt, så det er helt fantastisk. Rik kommune gir vårt gratis tomtid. Ja, sånn skal det være. Sånn skal det være. Skal vi kikke inn bare og se hva det er som er her inne? Hva skal dere bruke? Vet du hva dere skal ha med i kveld? Vi skal kjøre ATV-er. Vi skal ha med oss, vi må ta med oss alt vi trenger for leiteaksjonen. Vi trenger jo bårer, spjelkesett, førstehjelpsutstyr, kulelykter, GPS-er, kart, kompass. Ja, det meste egentlig. Hva er det? Ørjan står her. Ørjan heter han, og fireåring kan kjøre. Noen god tid til Ørjan. Ja. Var jeg litt sånn del på. Der, ja! Hva er det du heter hele landet? Ørjan heter Hambro. Hambro. Hva er jobben din i Røde Kors? Du, jeg er egentlig bare med som søkepersonell. Så jeg er instruktør i Norsk Røde Kors Spesialhjelp. Har du vært med lenge? Det er masse halvannet år. Ja. Er det jeg har vært med. Er det noe som tar for mye tid, eller er det mest moro? Nei, det er mest moro egentlig. Du bruker den tiden selv før du har å disponere på det. Det som skjer nå, hva er det? Det er en øvelse. Ja, men det som blir delt ut her? Det er starten på en aksjon. Så nå får vi utstyr og tildelt søketeiga og delelsen i lag. Og så planlegger vi hvordan vi skal gjøre søkere på lag for lag. Men du har vært med før, så du har kontroll på det? Ja da, jeg har vært med på 3 aksjoner og 2 aksjoner. Da skal vi prate med Eisen. Hva skal du i kveld? Jeg skal lede lag 1 ute i søk. Det har du gjort før? Ja, jeg har prøvd det et par ganger før. Hva er
når du pumper adrenalin, hva er utfordringen med en øvelse? Det er å holde fokus og prøve å ikke gjøre all verdens store feil. Bare prøve å få gjort den skal gjøre. Ja. Og finne frem dit den skal finne frem. Ove er leder. Har du vært under kommandoen hans før, eller? Nei, ikke sånn egentlig. Dette er vel egentlig første gang sånn sett. På en sånn øvelse. Men det som skjedde i Kono var det sånn etter oppskrift? Det som skjedde i Kono var det sånn det pleier å pågå? Ja, vi får et litt god brief på saken. Så alt blir jo utdelt av utstyr og lag og sånt. Dette har du også med når det er skarpe øvelser, eller skarpe oppdrag? Ja, dette er mer eller mindre akkurat det samme som det går gjennom når det er skarpe oppdrag. Det er nå et politi med her, redningshunder er med her, og ambulanseavvikter skal komme her. Dere jobber jo sammen med det sivile, profesjonelle, ja, hele redningsapparatet. Har du noe å si at dere kjenner folkene når det blir alvor? Ja, så etter hvordan du jobber med deg, så blir du jo kjent med deg. Mm. Og det kan jo ha en del å si, for da blir du mer trygg på deg som person med. Så det er jo veldig greit. Moro, hvor gjør jobben din? Så skal jeg til meg på en som står og stiger bakerst. Skal jeg forstyrre deg litt, eller? Ja, det vet jeg ikke. Hva er det du gjør for? Nå skal jeg skrive en utstyrliste, så det er tenkt meg ut. Ja. Så nå er jeg sikker på om jeg får inn at alt utstyr er gjort. Ja. Du heter? Britt Helene Mo. Hvor lenge har du vært med i Øre Vesterside? Halvannet år. Fantastisk! Ja. Er det moro? Ja, kjempemoro. Skikkelig moro. God øvelse. Takk for det, takk for det. Første øvelsen, eller? Det er det. Nervøs? Ja, litt. Det blir gøy, da. Men det blir ganske så mørkt ute. Ja, vi har jo lyktet, så da går det bra. Da går det bra. Ja, hva skal du gjøre i kveld? Nei, vi skal lete til to personer. Ja. Ja. Ja, det blir bare å gå, da. Det blir det. God tur, da. Takk. Vi ser, nå kommer Ove ned med noe spennende her. Det er kart og kompass. Se. Norske redningsskoler som kommer fra Oslo og er med og bidrar her oppe etter søk. Geir, når du er ute med bikkene dine, er det sånn, er du forberedt eller blir du bare kastet rett ut? Vi er stort sett forberedt hele tiden. Vi har vært med på dette før og har rutiner på både søk og er forberedt på eventuelle funn. Går det på spor, eller er det på lukt, eller hvordan er det de bikkene finner fram? Begge deler. Både spor, overvær, alt ettersom om hunden går løs i pollen. For min del så er det mest overvær. Mm. Hvor lenge har du trenet bikkene ditt for å få godkjent, er det klasse A det heter? Ja, det er godkjenning. Jeg har trent da i 3 år, og hun har vært godkjent nå i 6 år. Og skal regodkjennes nå i år, da. Så vi har, det har blitt mye trening. Du sier du kommer fra Oslo. Hvor stort område er det du jobber på? Jeg bidrar der hvor det er behov, i det store og det hele. Så jeg reiser der hvor vi får utkaller fra.
Hvor gamle spor kan du finne folk på? Kommer helt an på vær og vind. Det kan være fra 20 minutter til flere dager. Hvilke bikkjer er best egnet bortsett fra border collie? Det er alle typer hunder. Det kan bidra veldig, veldig mye. Det er kun snakk om hvor mye du trener og hvor moro bikkja synes deg. Det er klart at hundematerialet har en... Det bør være på plass. Men uavhengig av det så går det mye på individ til individ. Hva forventer du av kvelden? Nei, vi forventer at vi gjør et rask funn, eller hele organisasjonen og Røde Kors, at vi gjør et raskt funn. I og med at de har vært savnet en del timer, så er det avgjørende at vi finner dem ganske fort. Det, når det er øvelser sånn, klarer du å lure bikkja? Altså, hvis jeg har gått ut nå for 5 timer siden, eller vi har gått ut for 20 minutter, reagerer bikkja like raskt, tror du? Ja, det gjør den. Dette går på luktbildet til hunden. Ja, ja. Det blir spennende, så det. Skal vi henge litt mer. Ja. Lykke til. Forlåt, takk. Er mer eller mindre klare seg ute. De har transport og kan du fortelle hva som skjer her inne? Nå driver de som er oppe i andre etasjen her, altså i ko. De driver også å lage teiger og lage hvor de skal søke, søksområdet. Så de har øyeblikkelig fått det nå. Så skal de da gjøre seg klare for å reise til den søksområdet. Så skal de drive og søke der da, etter den samme personen. Så litt sånn, nå er musklerne klare, nå er utstyret på plass, og materiell, eller folket som skal jobbe er preppa og klare. Ja. Nå venter de bare på å få instruksjon og siste beskjed. Det stemmer. Så da er det siste finishen, ha med seg mat og drikke for 8 timer. Og så skal de da ut og søke noe i mørket. Det vil si mat og drikke for 8 timer, er dere forberedt på såpass? Ja, det skal alle Røde Kors-mannskap skal være... klare seg selv i 8 timer. Så da må du ha mat og drikke før du så lenge på klær. Skal vi ta en tur opp i antasjen og se hva onkel Polke sier der oppe? Ja, det er nok teknisk oppi der nå, tror jeg. Hva om kommunene har spandert tomt på det? Det er vanlig at kommunene bidrar til Røde Kors sin innsats såpass. Vanlig, det er jo noe usikkert, så det er veldig bra det gjør det, altså. Nå spør du jo etter deg. Ja, for da er det 1, det er 9-1. Ja, jeg har tenkt 1-1, ja. Det var korrekt.
Så då kan du begynne søk og avtale med hundepatrullen, ja, hvordan du gir det når du kommer frem. Lovens lange arm som Jeg er en dame mitt her, Sverre Flatmo, og jeg er ansatt ved Fagernes lensmannskontor. Og er da med i KOO under den aksjonen her i dag. Har du vært på lignende øvelser? Ja, både lignende øvelser og mange aksjoner i det praktiske liv. Hva betyr det for politiet å øve sammen med frivillige, og få øve og bli kjent med guttene og jentene? Det har jo veldig stor betydning, sånn jeg ser det. For at de skal bli trygge på den jobben de skal gjøre, og politiet er jo helt avhengig av å ha assistanse fra frivillige organisasjoner når sånne aksjoner blir sett i gang. Du kjenner politiet i hele Norge. Valdres er det spesielt utsatt for nye aksjoner, eller er det sånn midt på treet? Det er nok på det jævne. I alle mine år her i politiet Valdres så har vi hatt mange forskjellige aksjoner, og det varierer fra år til år, og enkelte år så har vi mange, og andre år har vi mindre. Men jevnt over så har vi en del oppdrag å utføre. Kveldens oppdrag? Ja, den synes jeg veldig oppdrag. Jeg kjenner ganske godt det detaljene også. Ikke sikkert mye. Nei, sikkert ikke. Så jeg synes at det er veldig bra, og jeg er spent på hvordan Røde Kors-mannskapene vil løse oppgavene som dukker opp. Det vi fikk beskjed om nå, det er at altså, de som er med, de er kledd for 8 timer i ganske så tøft høstvær, og de har holdt om mat og forberedt timers innsats. Det er lenge. Det er lenge, ja. Men det er også det som er realiteten i vanlige leiteaksjoner og redningsaksjoner, at det kan ofte gå mange timer, og det kan av og til gå flere døgn. Tålmodighet. Tålmodighet, ja. Det er viktig. Skal vi gå med? Jeg tror du kan få gjøre jobben din, og så skal jeg gå med og filme. Takk, da. Det stemmer. Når du kommer fram, så avtaler du... Ja, vi sender direkte fra Ryfoss. Bank kommune i Valdres. Det er Høre Vestre Slider Røde Kors som har øvelse. Det er meldt inn to savna personer, og mannskapene er klare. Kart er delt ut, og vi har altså to søkelag, og det er politiet er med, og det dukker vel kanskje opp et par andre utover her også. Jeg skal ikke si for mye om det, men sånne øvelser er jo lett for et spill. Gjerlig, jo, som regel så har jeg en øvelse veldig, veldig lett for oss å ta litt av. Ta litt av, det har jeg faktisk. Men Knud har sett. Jeg tror vi går foran her, så jeg får her litt lys. Nå ser vi, nå er Halvavis er med bak her, og hvis du går, skal se det der. Men Knut Anders Sjærlin, du har vært med i Røde Kors i mange år. Blir folk litt satt ut av det tempoet som er på de her øvelsene? Nå er jo dette en sånn liten stressøvelse. Dette er sånn der stresset som er en liten øvingsmoment her da. Så det er jo klart at... Du kommer litt nærmere her, så da får vi et bingo på med alt trikket vårt, så blir det veldig... Der har vi det. Som sagt så er jo dette en moment i den øvelsen er stress da. Stress litt mannskap, og så kunne da... Halde hodet kaldt i stressende situasjoner, som er viktig. Og i startfase til en aksjon, så er det mye som foregår oppe i ko og oppe i hodet. Mye nerver. Det er det også. Hvor skal jeg prøve å ta noen redningshunder, jeg? Da har vi... Hvis vi går enda litt tettere sammen, så får vi det tatt det. Knut Anders Sjærlin, hva skal vi si om norske redningshunders innsats?
det er bare å berømme det. Det gjør mange funn. Og det har en, et verktøy som er langt over det Røde Kors kan tilby. Det har en hund med god luftesans. Det kan vi til. Det har du. Fra Åbjør i Nord-Aurdalen så kommer... Bjørn Omsrud. Bjørn Omsrud, du har noen fantastiske bikkjer som jeg kan trene med. 25 år, men totalt, men jeg har noen unge hunder nå, og jeg har en som godkjent. Ja. Selv så har jeg vokst opp i en saueflokk, og der er det sånn at en god border collie-bikkje, den gjør 100-manns jobb, og hvis når det gjelder redningshunder, så er det vel oppi 1000-manns jobb. Ja, vi skal komme på rette plassen, men de er gode. Det er ingen tvil om at det er et godt hjertemiddel. Og de utfyller hverandre, Røde Kors og Norske Redningshunder. Det er viktig at man har et godt samarbeid, og derfor er det viktig med sånne samøvelser som man har her. Knut Anders, er det, når det er skarpe aksjoner, er redningshunder inne med en gang? Ja, det vil jeg nå si at det er... Ofte så er de nesten før oss og oss. Det er det. En ting jeg er litt opptatt av, det er den frivilligheten, for den er fantastisk, i hvert fall i Valdres, så fungerer det veldig bra. Det er også litt opptatt av. Får dere betalt? Har dere, når dere drar i redningshunder, vi gjør som sagt 100 manns jobb, og så har vi mulighet for å gi noen tilskudd i form av penger. Får dere noe dekket kostnader for den jobben totalpakka Røde Kors leverer? Det er enkeltmedlemmer for, det er kjøring. Ellers er det ikke noe enkeltmedlemmer for, altså. Det er dessverre ikke det. Det er jo det frivilligheten er. Det er at vi gjør det frivillig. Så det er det rett og slett kjøringen man kan få utføre. Så er det da den gleden og den opplevelsen å gjøre et positivt funn. At den gleden du ser når du gjør funn. Og pasienten da smiler og er veldig glad for at du kommer. Det som er aller gladest, det er bikkja hvis den finner noe. Ja, det er ingen tvil om. Veldig glad, så det... Nei, det er jo samme forutsetning vi har. Det er frivilligheten som gjør at... Og det er gleden med å kunne bistå. Som gjør at man driver med dette her. Det henger det i hvert fall ikke. Vi siterer en meget klok mann på Fagernes. Han heter Kjell Ivar Fåsnes, og han sier alt med suksess i Valdres, det har begynt med frivillighet og dugnad. Det er vel sånn det er, det som er suksess, og det er mye av i Valdres, det er frivillighet og dugnad. Det står høyt. Ja, han gjør det heldigvis. Ja, heldigvis. Ja. Da tror jeg vi skal gå og se på de fyrhjelde motorsyklene, nei, fyrhjulingene, vet du. Vi har hatt terrenget. Jo, takk for det. En gang. Neida. Hvor hadde dere det før dere fikk av garasjen? Da var det rundt omkring. Noe hadde vi på høreskole, noe var på Ristetun, Grendhus, noe var private. Det var spredt rundt alle steder. Ja. Da tror jeg skal ta en tur opp i ko igjen, og så se om vi... Om det bikkjedame, ja. Da får vi prate med henne også. Ja. Lena, hvor er du bor igjen? På Heggenes. På Heggenes. Ja. Har du vært med bikkjer lenge? Ja, vi har holdt på i hvert fall 8 år. Ja. Ja. Hvordan bikkjer er du har? Jeg har en liten Moody, en ungarsk geterhund. Ja. Fantastiske bikkjer. Har du finnet noe i aksjoner? Har du ekte? Nei, ikke enda. Ikke enda? Nei, vi har godkjent i 5 år. Har du ikke greit på? Lykke til. Takk. Wait, har du startet her? Jeg aksjon og halvt litt kravel. Ikke holde inn en brems. Som har skjedd. Dere som følger sendingen, det er nettavisen langs veien NO som sender. Når du er klar til søk, så
så skriver du og plukker dette for deg. Ja. Leder hundehunden, det han... Nå har det jo litt viktig når de, hvis de får hund, at det ikke boser på hele gjengen, men at det er en som går fram. Og i hvert fall med han som er... Unnskyld kameraføring her, men det er litt engasjert og høy mørk mann som mangler noe, og så langt, så far, så godt. Ja, nå er det verksatt søk etter to personer, og vi har opprettet kort og fått kontroll på mannskap som er sendt i... Ja, det kan være. Ikke blodsa på alle. Vi finner tilbake, for da får vi lys i ansiktet. Ja. Det er godt sånn som man skulle være fornøyd med. Ja, vi har fått melding i varslet på forhånd, og de har gitt en brief og med litt etterretning for at det er sanne, og vi har etablert KO og sendt folk to søkelag på tur ut i søkene. Kom, fortell meg, hva er det de gjør de som sitter rundt turen her nå? Vi har en invasjonsmann. Ja, altså det første er... Ja, det første er egentlig politiet som på en måte er innsatsleder på stedet. Han er sjef. Han er sjef, han på en måte overordnet på bordet her, på en måte hvordan det er valget som blir gjort. Ja. Utover det så er det Ola tilbake, sitt på samband, som kommuniserer da alt som er ute med søkelag. Og han slipper å bli stresset, han på å bare si om hva skal han si, han skal ikke tenke, han skal bare snakke. Ja, men han må med, følge med litt i forhold til hva som er strategi som blir lagt. Vi sier at her, men en del er brikke til det. Og så har vi da Gunnil oppå der. Ja. Hun fører mannskapslogg, slik at vi vet kontroll hvor mange som er reist ut. Og hvor de er nå. Ja, etter hvert så skal vi ha sitt hodmøte på en måte og skrive opp hvilken posisjonen der befinner seg da. Kjell Magne med Brino, og så er det en Knut Magne. Jeg har med ansvaret for å følge med i kartet, i søketeigen, eventuelt tildele søketeig. Og nå skal det være en leder for hundepatruljen med her, som i sammen med deg to og politiet legger hvor det skal starte søken. Så da plotter de inn hvor de er på kartet? Og ja, og så finner vi posisjonene på kartene her, som på en måte de skal finne da, eller punkt som... Så de har fått noen poster? Nå har de fått søkelag 1 og søkelag 2, har fått to forskjellige posisjoner. Og de er på tur dit nå, og melder på samband, og de er klare til å gå i aktuelt søk i skogsterreng da. Mm. Med til dels våtelement utgjør. Vi snakker... Beina, og vi snakker Ryfoss, det er mye vatten i det. Ja, så det er en måte noe mannskapet her nå trener på før, uten hvordan man skal forholde oss til søke på land. Nå er det ikke aktuelt, og det er ikke mulighet til å sette et båt i dette vassdraget der, så det blir fotpatrulje og sånn, det man skal søke sammen med hundepatrulje. Ja. Ja. Skal du ut i terrenget nå, eller? Jeg må vente litt, for at det søket har ikke ordentlig startet. Så vi må på en måte legge en liten plan her nå, i forhold til. Skal vi få sporing og litt lekk på mannskapet? Du, spørsmål, ja. Når var det et varsel om det ser folkene som var borte? Første vannet kom til sammen. Ja, og det var på en måte oppmøttet. Det er Bjørn Norsen som har erfaring med øvelser og aksjoner. Han vet nok hva som skal følge. Det er ikke slik i vittne. Nei, hva som skal følge. Pressas søksaksjon er en skade. Det er for mye fremme i medlemmer, så trukker vi bedre. Det er veldig individuelt i forhold til journalist. Vi har ca. 30 minutter stått stikk på basen med Nes Media. Ja, sikkert med det. Sivile da, fant den samme da. Så det handler om å bruke pressa riktig, ja. Så er det til stor hjelp. Ja, og det handler vel litt om at det kan jo være hund som ikke er offentligheten, bør komme offentligheten til gode. Det er mange
Det noen aksjoner vi gjør på som vi ikke skal ha så mye pressedekning. Da tror jeg vi skal la de få lov å stå litt for seg selv borti der, og så skal vi lyse litt tilbake med hva vi gjør, om vi skal ut til terrenget eller ikke. Nå sender vi oss fra Po til Høre Vestre Slidre Røde Kors. Det en aksjon, det en øvelse. Det behøver ikke være stor spåmål, for det kan ikke hende at det eskalerer litt utover denne øvelsen her. Det kan fort bli mer alvor enn det mannskapene har sett for seg. Men det nok forberedt på. Ja, Da har jeg fått litt oppdatering fra Kalløs. Tenk litt gjennom at det er her, det samme for deg. Nå er det der risiko, egensikkerhet. Og Gunnil, du er oppe og går på det som blir gjort her, ikke sant? Ja, det som står på det kartet der, det gjør du fysisk. Så. Det som står med rett. Jeg er på samband. Ok, og da vil det være noe sambandstrafikk som du må ta med. Hva skjer det til? Skal vi på tur? Rosmund løper ned trappa og sier nå skal vi reise meg en gang.
du sitte på med du da? Nå er vi på pulsen til slekta her. Ja, hvor... fra 1 til 10, hvor fornøyd er du så langt? Nei, det må jeg si, det må være 8-9. Ja, det er bra så langt. Det er innenfor slik en på en måte kan klare å etablere på så kort tid da. Så går laget i søk, og vi vil få litt melding etter kort her på det. Vi er i Vang kommune, det er Høre, Vestre, Slidre, Røde Kors. Det er liksom litt overlapping her. Begge deler. Vi bistår både over til Gubbrandsdalssida, sammen med Grindheim og Østre Slidre, blant annet, i Jotunheimen. De som har full styring når det er aksjoner på ja, Skype. Det er det. Det er deg som på en måte er oppdragsgiveren, og på en måte som... men når du Røde Kors er sett, så er det på en måte den operative lederen i Røde Kors som på en måte styrer mannskapet der, og har ansvaret litt for hva som skjer ute i søk. Et annet punkt på, som jeg tar ut fra kartet. Og gir tilbakemelding inn i hvordan de startet i søket. Jeg ventet litt på tilbakemelding, for da er jeg nå på en måte rett i nærheten søkelaget. Og i øyeblikket så på en måte går det ikke mange minutter. Så det som skjer nå, at dere forventer et funn? Forventet med den ressursen ser ut nå, at det, vi skal ha noe som går. Hva skjer her? Nei, her er det, her har det startet søk, her i skogen der. Det er mannskap på tur over elve der. Både med hund og Røde Kors, ser du. Så der er søkelaget i gruppen. Det er så godt å se matrise her, men vi skal se om... der her... Skal vi stå lenge her? Vi skal vente til deg på at jeg kommer litt bort her. Vi skal ut. Vi skal kjøre litt til. Vi skal kjøre litt til? Ja, nå skal jeg gjøre det. Hvor dette aksjonsleder over? På nett og i området bak et søkelag. Ja, for de som har kommet til, så er det altså dette.
avisa langs veien ennå, så er ute i Lende i kveld. Vi er i Det lurer på hvem slags, jeg er usikker på her i mine papir, hvem søkelag som har begynt i den brue som er lengst nord i søkeområdet. Den startet klokka 8 i kveld. Det er Takov i Ryfoss, og vi er nå langs Begna og E16 og søker etter to savna personer. Ja, det er mottatt. Nå Beklager at det heter ut, men det er altså Høre, Vester Hallo. Sender. Aksjonsleder Rosalund, han er ute i felten. Kom, det er i garasjen. Ja, nei. Kom. Kom med tips og gjerne at det er som en jobb nå. I Ryfoss. For at jeg på en måte tok meg bare litt om media nå, så. Og han Det vi forventer, det Bare gjør det, så det bare få det til liksom flyte litt der. Følger søkelag som om det med begge her nå, nord for Ja, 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 men jeg team nå. Greit, hei. Der vi tilbake igjen. Vi, som sagt, sliter litt med dekninga. Vi nord for Ryfoss i Vang kommune i Valdres, og det Høre, Vester sliter under kors og øvelse. Det nettopp Selangsveien, en hund som sender direkte. Og de som driver. Der vi direkte igjen, ja. Vi fikk nå Det en ny melding. At antall savnet øker. Nå det totalt 5 personer som savnet. Det mye folk, da, som ikke ble hittet. Ja. Om før det nå på en måte eskalerer det, ser det ut til, og det vil si at det ledsager til den som har vært I følge med det turfølget der, har gått for å leite, og nå på en måte har forulykket en eller annen plass, og mistet mobilkontakt. Pluss at det to til i det følget som vi nå ikke gjort redde for. Totalt 5 personer ja. I svart natta, tror vi finner i? Ja, det vil jeg tro. Nå det på en måte 300 patruller pluss Røde Kors som på en måte ute her, og det vil forundre meg om ikke snart får teften til et eller annet borti her. Det mottatt for lag 1. Ja. Nå har begge søkelaget fått info om status. Så du må bare høre hva som skjer her. Høre Vestre Slidre Røde Kors, dere samarbeider på tvers. Øystre Slidre Røde Kors har øvelser. Dere øver jamt over hele Valdres. Er det for å få mest mulig lokalkunnskap på plass? Det med, og så er det å bli kjent med eget mannskap, og så er jeg veldig for at vi kan trene på sammen med nabokorps. Det er nok et element som på en måte vi prøver å skal trene litt på i litt videre. Men første omgang nå så er en del nye medlemmer for oss som nå prøver seg nye roller da, ja. Som fører en på en måte det ordentlige alvor. Operasjonsleder Ove Roslund, det du som fører ordet her nå, og det nettavisen langs veien NO som sender direkte. Nå har vi noen voldsom interference her, men det får vi tåle. Hvor mange år har du vært med Røde Kors selv? Nei, jeg har ikke vært med så lenge, halvannet år. Men jeg har gjort mye annet før det, men så ble det litt naturlig for meg å på en måte bli med. Og så har jeg havnet og vært vært til det jeg driver med nå da, i korpset. Så det på en måte jo litt spennende da, og på en måte litt ansvarsfullt og så være med å legge til rette for at alle skal bli best mulige da, i dette med drivet. Ja, for det er litt en øvelse til å dratt i gang nå. Nå har vi altså 2 søkelag, 8 personer, vi har 4 hundeførere, vi har ko med 5-6 personer, og vi har altså akkurat nå fått greie på at det 5 objekter du har lagt ut i terrenget. Hvor lang tid regner du med de skal bruke på å finne fram alt dette? Nei, jeg regner med at innen en halvtime-time nå, så skal vi på en måte, vil jeg tro at det er innen en halvtime sti, eller ja. Kanskje før. Ja. Det vil skje noe. Bare håper vi har dekning, og at vi har batterier nok, for å si det sånn. Og vi har nå sendt siden denne aksjonen, eller øvelsen, startet 10:10. Den startet i garasjen til lagret til Høre Vestre Slidre Røde Kors. De fikk i sommer tomt av Vang kommune, og de samler alt utstyret sitt, og de kan ha et lite møtelkon oppe hvor de jobber. Stadig skarpe operasjoner i et område i Valdres hvor det
tusenvis av hytter. Vi har Vaset i Vestre, og så det Vang som aksjonsleder Halvorsen, nei, Rosenlund sier. De samarbeider med flere korpser i hele landet som samarbeider på oss utenfor Vaset. Så fort det går en melding her nå, måtte, hvis det skal være et funn, ja. Da skal vi returnere, tror jeg. Okay. For at hvis det kommer ut her, så er det på en måte, ja, vi skal se. Derfor skal vi omorganisere litt i ko, ja. I grunn til den, det som på en måte vil dukke opp først, håper jeg. Man må ikke si for mye, for jeg tror det et par, det mange som følger sendingen, og et par av de vet jeg, ligger ute i feltet og søker. Ja. Det er fint vær i kveld, det er meldt litt regn. Er det vanlig at det er så bra vær, eller? Nei, det er som regel ikke det. Det er, vi er på en måte, nå var det jo meldt tåke og ikke flygevær. Men så hadde på en måte luftambulanse eller politiet ville på en måte take noe et søk i med så mange som savnet, og på en måte historikken bak da. Så nå blir det på en måte å ta seg til fots, og det er egentlig vanlig. I slik all type vær, da. Det har gått ut melding fra Co. Operasjonen med den øvelsen startet med to savnet personer. Vi er nå oppe i fem, og et eller annet sted ute i skogen her, på vestsida av elva Bengna i Vang kommune i Ryfoss i Valdres, så søkes det. Det vi hører suser bak oss, det er trailerne på E16, som skal til eller fra Bergen eller over fjellet. Og operasjonen eller øvelsen har nå pågått i snart en time, det er drøyt en time. Vi har sendt ut to søkelag, og Co. er bemannet og operativt, der sitter politi, der sitter kommunikasjon, der sitter mannskapsfører, der sitter folk, to karer, og plotter kart. Og aksjonslederen, Ove Rosenlund, han står ute i skogen og roper ikke på elgen, men han har noen meldinger som taster og går på telefonen her. Og så jeg må kommunisere litt med Co. i forhold til hvordan det ligger an. Vi snakker Valdres, det er 18.000 innbyggere ish, og det er 18.000 hytter. Som en frittstående og uavhengig kanal, kan vel si her på langs veien nå at uten hytte så hadde Valdres sett helt annerledes ut. En av aktørene i hytteparkedet, det er Ranheim, byggmester Ranheim og Ranheim-hytta. De har stadig noen prosjekter på gang. Øystre Slidre har beitestølen, de har tusenvis av gjester som kommer. Så skal jeg ta mikrofonen, og så skal operasjonslederen få lov til å gå og ta en telefon som ikke vi skulle høre. Det vi var inne på, det var Øystre Slidre, som har tusenvis daglig i sommersesongen og vintersesongen, som drar til fjells. Mye av de skal til Besseggen, andre skal på vi var da, å finne fri og ro, og noen av de trenger hjelp for å komme der igjen. Og da er Røde Kors i Øystre Slidre, i Vestre Slidre, eller Høyre Vestre Slidre, i Nord-Aurdal og resten av Valdres, de er samkjørte og kan jobbe sammen hvis det skulle være nødvendig. Og
og det gjør de. Samme politi og ambulanse, de fungerer topp. Dugnad, frivillighet er fornavnet når det gjelder det som skjer i Valdres. Det er stor innsats. Mange tusen, eller mange hundre som bidrar. Det er seg festivaler, eller arrangementer, eller Røde Kors, som er totalt avhengig av å ha mannskaper. Vi greier på tidligere i kveld at det som skal gjøre for det er å få det kommet kilometer. Og ja, det er all respekt til de som gjør jobben. Norge fungerer glitrende bra, vi må ikke glemme det. Det er å si det at både fra nord til sør, om vi er i Hanningsberg eller om vi er ute på Lindesnes, det vi blir tatt vare på. Vi har apparater som er oppe og går, og det er bare å ta seg hatt og lue og det den har, og så si takk til alle de som gidder å bruke fritida og livet sitt på å gjøre det trygt for alle oss andre å være ute. Da klikker vi et lyd, så får vi se om vi fikk mer lyd. Nå ser jeg i hvert fall noe som kommer imot oss her. Det ryktes at vi er på rett sted. Aksjonslederen har i hvert fall stoppet bilen sin her. Ja, og se med folk her, det er hundepatruller på tur. Her kommer det hundepatruller? Ja. Den er nok i søk. Ja. Forstyrrer vi nå da? Nei, jeg vil regne med at Dette er litt spennende. Ja, dette er den hunden med uvurderlig. Vi får da beskjed på sambandet i søkelag 2, og som befinner seg rett innenfor oss her. Ja. At da jeg skal på en måte ta følge den stien. Ja. Den går litt videre innover, og da har jeg fått beskjed om å følge den litt mer konsentrert innover. Fordi at det blir verdt ifra på at det er et naturlig lende å gå i da. For det er ganske tjukk skog oppover her, er det merket på kartet. Ja. Så de blir styrt litt grann? Ja. Vi sitter jo med, jeg har et kart på telefon her, men der sitter jo med bare kart inne. Slik at vi kan, her ser vi egentlig hvor vi befinner seg nå da. Og søkeområdet mot mannskapet nå, der befinner seg da på den stien her. Skal vi se, jeg får satt litt lys her. Filmer litt her. Nei, det ble litt mye kontrast her tror jeg, ja, men hvis jeg slår litt lyset mitt, og så skal vi se. Der har vi vært på en rød prikk. Ja, det er på en måte kompass her med da, GPS-en står på. Så vil vi på en måte få en sti som er bortover her. Og her går nå søkelaget. Ja. Nå får lag 2 meldinger fra Co. At, skal vi se. Dette er nesten som å være på elgjakt. Det er jo bare en øvelse, men det er gruelig spennende. Altså. Hva du sa? Det er nesten bare på elgjaks igjen, ja, det er så spennende sånt. Ja, det er like spennende. Jeg går for fullt i søk oppi her nå. Og de bikkene, de skiller ikke på at det er øvelse, eller... De er like skarpe, de. Hæ? Bikkene er like skarpe, hundene ja, jobber litt. Ja, da vil nok... Da vil jeg svare litt bedre for det hundeføreren, men det er på en måte... Jeg skjønner at det er litt vanskelig for meg å forklare, men det er på en måte... De har en teft for at det er noe de leter etter, da. Ja. Så det kan jo at det er... Meldinger er du får på telefonen. Ja. Hallo. Hallo. Har du gått langt? Ja. Ikke så langt opp her. Nei. Nå skal vi ta litt opp, så da okay. Får du reise litt. Har du fått beskjed om det? Ja. Ja. Hvordan har det vært her ute? Nei, det har vært bra. Vi har søkt
finne et par tause vittner, en ølboks og en bag. Hundefører fant en, og vi fant det andre. Ja. Bikkene jobber i like skarpt som det er alvor. Ja, det gjør de. Det er, var helt klar. Fort kom ut av bilen her borte, så var den klar for å jobbe den. Ja. Så det, det er akkurat som det er reelt. Det er moro, det er moro. Du er leder i Høre Vestre Slidre Røde Kors og rekruttering og slikt. Skal vi snakke litt om det? Ja, siste året så har det økt betraktelig, heldigvis. Vi er et av få korps som er heldige der akkurat nå. Men vi vil ha med flere. Ja. Så alle som vil være med, hjertelig velkomne på medlemskvelder. Vi får aldri nok folk. Aldri nok folk. Du har vært med noen år, eller vært med en stund. Hva er forskjellen på en øvelse og en aksjon? Det er ikke så veldig stor forskjell når det blir såpass reelt laget til som nå. Ja. Da er det ikke så stor forskjell. Vi trener på alt det du vil komme bort i en reell situasjon. Ja. Så nei, jeg tror ikke det er noen stor forskjell. Hva er det du skal nå? Nå har jeg fått en telefon om at jeg er omdisponert, så jeg måtte komme tilbake til Co. Ja. Så da forlot jeg laget mitt borti her, og så ruslet jeg tilbake, så nå får jeg reise inn igjen til Co. Ja. Høre hva jeg skal gjøre for noe der. Du, dere har noen voldsomme fine karter på laptopper og... Nei, altså, sånne padder og telefoner. Ja. Papirkart, blir det brukt? Ja, i høyeste grad. I hvert fall i Co og ute også. Vi reiser aldri ut uten kart og kompass. Går denne her tom for strøm, eller GPS-en min tom for strøm, og jeg har batterier ekstra i sekken, men... Det er ingenting som slår gamle kart og kompasset. Så alle i Røde Gårds kan kart og kompass? De skal kunne kart og kompass, ja. Det er lurt, for det er ikke så mange som kan det, tror jeg. Nei, vi har noen grunnleggende kurs som du må bestå for å være med ute i søk og redning. Ja. Det er ikke alle på øvelsen her godkjent i de kursene, men når du har hatt de grunnleggende kursene, så skal du ha lært kart og kompass før du blir sendt ut i et reelt søk. Det blir bra, det blir bra. Da skal hun inn og omdisponeres, og Ove og jeg, vi, hva skal vi gjøre nå, Ove? Nei, nå på en måte aksjonen pågår. Det er ikke meldt om noe funn enda, så den fortsetter i samme styrke. At Øylin, det er øfte og slik i en aksjon at noe av mannskapet må på en måte rullere litt, eller bli brukt i, det kan være situasjoner inne som på en måte... Det må planlegges på en annen måte, og så må ha flere folk inne, og noen, ja. Så det er helt naturlig og det, at det slike ting skjer, da. Så vi øver litt på det med. Vi har vært innom det i sted. Vi har nevnt et par ganger. Beklager interference på lyd her, men vi er virkelig ute i felten og streamer live her. Mannskapene er forberedt på å være ute i 8 timer. De er kledd for det, de har mat for det. Og, ja, det er svær sekk. Hva er det du bærer oppe i den sekken, Elin? Der har jeg mat, jeg har drikke, jeg har både kald og varm drikke, jeg har en jervenduk, hvis UL skulle være ute og det blir kaldt og surt og bløtt. Jeg har en del ekstra klær, jeg har førstehjelpsskrin, så klart. Diverse, sjokolade, nøtter, bara og litt, ja, det er utrolig hva du ikke finner i den sekken, altså. Det høres litt ut som Bessekken-patrulja, det her. Ja, det er nok mye likt med dem, det er det. Ja, for det er det det handler om, det er at ta vare på folk som ikke helt klarer det ute i terrenget, og det gjør både Bessekken-patrulja, som nå går på slutt av sesongen og regjen, og dere, men dere jobber hele året, eller? Vi jobber hele året. Vi er på 24/7 hele tiden. Ja. Telefonen ringer når som helst på døgnet, så er det bare å kaste seg opp og ut i klæret og ut og leite. Ut i skogen, opp i trærne? Ja. Ove, hva ble det vi skal, skal vi gjøre? Skal vi kjøre inn, eller skal vi stå her og... Vi kan stå her i noen få minutter, og Elin kan på en måte bare reise. Og så skal vi stå her i noen minutter, og så skal vi se om det... Ha det bra! Ha det bra, Elin! God tur til Co. Trene i nærområdet sitt, det er viktig, det har alle forståelse for, men det at dere opererer i hele Valdres, Etnedal, Sør-Aurdal, Nord-Aurdal, Vestre, Vang og Øystre Slidre,
Det er ganske turist. Altså det er mye hyttefolk. Hvem er dere har mest jobb med? Er det hyttefolk eller er det dagsturister? Nei, du kan si at hyttefolk utgjør jo ganske stor nå da i inntekt Valdres. Så er det jo dere på en måte mye hytte og oppdrag i foregår, enten hente oppdrag til syke folk, eller at det blir en leiteaksjon. Jeg vil nok si at de fleste parten er utanbygds da, ja, ja. Som det skjer. Men det vet en alder. Jeg vet ikke om jeg vet om noen statistikk på det, men det er liksom, i hvert fall i forhold til det antallet Valdres øka med i alle helger og ferier og litt lekk, så så er det nok det. Ja. Ja, for det er jo like viktig dette med sikkerhet, hyttetomter og utsikt, skiløyper og fin natur er viktige argumenter, men det at det er et såpass oppegående korps, altså Røde Kors er veldig tilstedeværende i ja, Øvre Valdres, Øystre og Vestre og Vang, det er tydelig, og det er resten av Valdres ja, også. Ja, og jeg må bare høre hva som skjer her. Hva skjedde det nå? Har gjort et funn. Vet du hvor det funnet er? Ja, det får vi på en måte greie på snart. Da skjer det ting. Vi har som vi hørte, det gjort et funn. Nå blir det gjentatt med noen koordinater. Øvelsen går nå inn i en ny fase. Det er gjort funn. Her har vi fått et funn. Det vil si at jeg får det på kartet her nå med en gang. Vi befinner oss her. Ja. Her er det gjort et funn, det er nok bare 200-300 meter ifra hus. Skal vi gå en tur da? Vi må avvente, fordi vi vet ikke hva slags tilstand funnet er i, eller hva som på en måte skjer. Så det foregår litt på samband nå. Ja. Hva er hendelsen? Ja da, vi sender direkte fra terrenget i Ryfoss, i Bang, i Valdres. Det er Høre, Vestre Slidre Røde Kors, som har en øvelse. Det begynte med to personer som var meldt savnet. Så dukker det opp melding fra Co, som sier at det er fem personer.
operasjonsleder Ove Andersen, som, nei, Ove Rosen, som nå står og kommuniserer. Han får meldingen på øret, og han har også fått inn at det er gjort et funn. Og vi venter på om vi kan få gå ut i terrenget og se om det funnet er. Så vi kan streame det direkte. Det er nettavisen langs veien.no som har gått på skogtur i kveld. Det er Roy Myland som styrer kamera og prater på seg snakkebråk. Og ja, stort sett styrer litt lys. Fått bra hodelys. Jeg håper dere ser her ute i sorte skogen. Men det er mye bra på eBay, og det funker. Det vi har slitt litt med, det er dekning. Men sånn er det i dette landet her. Det er ikke alle steder. Det pågår hjerte-lungeredning på stedet. Ja. Det er på en måte en uviss tilstand, ja. I og med at det er iverksatte. Også andre søkelaget fortsetter jeg i søk. Ja. For det mangler fortsatt fire personer da? Fire personer mangler fortsatt. Men når folk går ut i svarte skaven der nå og skal leite og... De har ikke noe, de, altså de blir styrt, dere gir selvfølgelig noen meldinger på den stien og den veien, og dere strammer inn søket, men hvordan er adrenalin? Nei, det, du vil alltid ha litt adrenalin, når du på en måte vet at du går ut i søk, og det var en stund siden savnet er sett, og det er dårlig vær og kaldt, og på en måte etterretningen som har fått da, på deg savnet, tilsier at du på en måte har det litt travelt. Ja. Det gir alltid en litt adrenalin, ja, ja. For de fleste. Ja, ja. Men du sier hjerte-lungeredning. Blir det ambulanse som kommer her, eller skal de gå ut for egen regning? Det, når det pågår hjerte-lungeredning, så sier det litt om alvorlighetsgraden i den situasjonen. Ja. Jeg er litt usikker på hvordan det går videre. Ja. Jeg driver og kommuniserer litt på øyrene mine her nå, i forhold til det pågår ganske hard jobbing på stedet. Og det blir konferert inn til kode om på en måte støtte, eller ja. At det skal komme annet personell på en måte å støtte. Ja. Eller, og det trengs fortsatt søkt opp på de fire andre. Hjerte-lungeredning i øvelse, det betyr andedokke det, eller? Det er nok det. Hmm. Vil tro det i øvelsesammenheng, så er det det. Ja, for du fletter inn elementer som er reelle, og de får virkelig utfordringer. Ja, det må vi prøve litt forskjellige ting nå, på en måte forskjellige scenarier. Ikke at det bare er plaster og litt bandasje på en fing, men at det kan på en måte være litt, at man har med seg litt utstyr. Gå tilbake og hente utstyr, for så på en måte å ta seg utatt og møte eventuelt ambulanse og slike ting da. Nå er jo på en måte det meldt litt videre, den situasjonen der er jo meldt inn at IK, og på en måte det er iverksatt nødetat, eller ikke på en måte på tur. Ja. Nå er jo Valdres full av landets aller fremste skiskyttere på juniorsida. Dere har lagrensløpere som er helt i verdenstoppen. Maria Eide, det er rekrutteringer i verdensklasse, vil jeg si, i Valdres ski. Når det er skiren, er det med der? Ja, det blir med som en eller annen korps da, i Valdres, der det på en måte blir arrangert, er det. Og så blir det delt med nabokorps og andre korps, slik at det er de som har mulighet, stille da på ja. Sanitetsvaktet. Ja, ja. Nå er det noe mer på sambandet her. Nå er det mer på sambandet. Da er aksjonsleder Ove Rosenlund fått på telefon. Taster og får meldinger, og altså han er en ordentlig mann, han kan opp til to ting på en gang. Han hører, og han skriver, det er jo fantastisk. Jeg kommuniserer både på øyre og hører hva som skjer, og så prater jeg litt med Ko, i og med at jeg er aksjonsleder, men ja. I reelt nå så skulle jeg på en måte være inne at. Ja, ja. Så jeg vil regne med at jeg må reise inn i Ko nå, for at det ser ut som det er behov for, så det vil være noe som skjer der. Ja. Da blir det litt omrigging. Vi skal ha som sagt til Ko. Der skjer ting, så aksjonsleder Rosenlund.
ville, vakre Vang i Valdres. Nå er det fått bistand, så nå er på en måte den pasienten det jobbes med på stedet. Nå på tur til å iverksette transport. Og det betyr? Det er uvisst. Jeg har ikke noe mer info akkurat nå, enn at den personen på en måte skal transporteres ut til området. Ja. Og dette ville skjedd i ekte aksjon, så ville da kommet enten et helikopter eller ambulanse som hadde kommet til pipanes? Ja, det ville vært reelt hvis jeg kunne måtte kjøre ut. Ja. Skal vi se, nå er det litt trafikk på som blir sagt. Forberedte dere som ser på. Det kan være litt ustø dekning her et par meter nå. Det er faktisk akkurat nå så er det anmodet med oppretting til krisestab i Co. Det betyr? Det vil si at det er en hendelse som er på gang eller som har skjedd, så at det er behov for å sette krisestab. Så det får skjønne på tur inn til Co nå, på en måte, og se hva som skjer der. Det er altså en øvelse som hører Vestre Slidre Røde Kors har pågående nå. De har pågått i drøye time og lang. Aksjonsleder er Ove Roslund, og vi har to søkelag ute. Og denne personen der, som er ikke av med Altevir og hele pakka. Men de er ute og går. Det er ikke noe. Det er fire hundeførere ute i terrenget som hjelper til og bistår, og politiet er sjef i Co. Det er sjef politiet som leder aksjoner når det er alvor, og det er også politiet som er med og øver, som skal da få bli kjent, personkjemi, og så må de jobbe alt sammen, blir øvd inn. Ja. Hva skal vi si om politiets innsats? Kommer de å være bøse og sinte, eller er de stort sett behjelpelige? Nei, de er veldig behjelpelige, de, og de har veldig godt samarbeid med de. De er på en måte oppdragsgiveren vår når vi går i søk. Og de sitter på en hel masse bakgrunnsinformasjon og pøser da inn i Co. I forhold til etterretning rundt savnet, og opplysninger, og jeg må på en måte legge strategier i forhold til hvordan vi kan søke hurtigast mulig over kortest mulig strekning. Sommer, vinter, utfordringen nå er å gå før, holdt jeg på å si, men når snøen kommer, jobber dere mest med skuter eller er på ski? Nei, altså det blir brukt snøskuter så langt vi kommer. Eventuelt dårlig føre, like overgang vår sommer eller høst-vinter, så har vi ATV med belta. Men vi må gjerne, det kan være terreng som gjør at vi må parkere og enten gå på ski eller vi går med truga, eller ja, det vil være helt naturlig. Ja. Ikona, når det blir krisestab, da, hva består den av? Den består av en gruppe i korpset som på en måte har litt kunnskap og er kurset litt i på en måte hvordan vi skal håndtere det da. Det kan jo være flere ting på årsaken til at den blir sett. Men det er noe politiet og de i Co på en måte ser fornuften i å sette av det. Nå er det, ser høres ut, og det er flere fugl. Skade. Ja. Det blir jobbet på stedet. Ja. Og slik foregår det når det er aksjoner
også, de melder inn, dere får hele tiden oppdatering. Ja, ja. Lag 2 nå utfører da førstehjelp, aktiv førstehjelp på stedet. Og dette har de lært på forhånd før de blir sendt ut i søk. Ja. Svølt inn og møkjøtt bil, det er i Ryfoss, du ser de skilta. Svølt inn og vi skal bare stoppe her, også. Vi må stoppe og sende en melding her. Ja, det skal du få lov til. Først... Var det improvisasjon ute i søk? Aksjonsleder Oras Rosenlund som nå tekster og det har kommet inn da hjem et hund hvor det er hjerte-lungeredning og det er et hund hvor det er bruddskade. Og vi er i Ryfoss, i Bang i Valdres og hører Vestre Slidrenfors som kjører aksjon. Vi snakker først Vestre Slidrenfors. Det er gjort et hund, så vi må bare legge inn det. Legg inn hunden ditt, du. Så vil jeg bare skyte inn at mållaget i Vestre Slidre er veldig glad for å få nye medlemmer. Og Vestre Slidre mållag, det finner du på Facebook, og så sender du melding, og så får du antagelig svar fra leieren, som heter Marianne Granheim Trøyflat. Hun er glad i medlemmer i mållaget. Radioen, og... Der har vi en nytt funn. Det ble ikke den da jeg ble feil. Skal vi se. Må vi da forklare at det er en øvelse, og operasjonsleder, langsjonsleder Orosund, han har jo laget alle de her funnene, så han vet jo veldig godt hva som kommer når og hvor. Men adrenalinet pumper, og det er skarp. Skarp stemning, det er ingen som tar lett på dette her. Ja. Nå er kommunikasjon på øret, og vi har da ett funn som er hjerteomledning, vi har ett funn som er brunnskader, og det er krisestab, hva det med, eller hva det består av, det inn, men det er folk med spesialkompetanse som skal nå inn, for det er totalt 5 personer skadene samlet, og de er gjort rede for, og har funnet på. Og mannskapene må virkelig kjørt seg der ute. De visste ikke noe om dette her før i... Nei, ingen. Ikke lederen, ingen. Det er kun E, og så er det kanskje da litt grann 2T som jeg måtte til slutt ha med meg for å gjennomføre dette her. Ellers har jeg planlagt egentlig alt alene. Ja. Rett og slett for at det skal være... Det skal være så reelt som mulig, og det er ofte det som er på en måte greia, at det er veldig, veldig, veldig greit da. Da skal jeg i hvert fall opp i ko, og så vil det på en måte, skal man ta det via litt derifra her nå. Men da tror jeg vi sier såpass det, og at vi følger deg opp i ko, og så tror jeg vi tar og runder deg etter hvert når vi kommer opp der. Det vil på en måte det som skjer i garasjen, det kan det være litt interessant nå for en minutt. Ja, da skal vi følge litt på i garasjen. Dette er da garasjen som er Høre Vestre Slidre Røde Kors sitt hovedkontor. De har fått tomt av Vang kommune, og her er Rikka i stand til å ta et folk. Jeg skal være oppe en liten tur. Nå er det plutselig ikke ATV-er og sånn, men et varmt og godt sted. Det er ute nett, så nå kan du høre med. Ja, Eilin, da møtes vi igjen da. Ja, igjen. Ny stasjon. Ny stasjon? Ja. Men har du rigget dette alene, eller? Nei, Britt har vært med. Hun hadde gjort mye klart til jeg kom da.
Fru Moa, kan ikke du sette deg der, fru Moa? Da får jeg dere begge to. Du kan stå der, ja. Dette blir fint. Bårer og greier, hva forventer du? Nå har vi godt humør her, men hva forventer du å komme inn? Som kommer inn? Du, det noen eldre folk. To eldre, blant annet. Dårlig allmenntilstand. Litt forskjellig, som vi må ta hånd om når de kommer inn. Ja. Du har vært med i Røde Kors en stund, og har du vært med når det skart? Hvordan det når det ordentlig alvor? Det syke, skadet og døde folk? Du, det har jeg ikke vært borte igjen da, i Røde Kors sammenheng, men vi fiksa det meste. Ja. Dette har du øvet på? Ja, jeg har jobbet i helsevesenet i Røde Kors. Elin, hva er du loggfører nå? Skal du ha navn og nummer på hvor de presenterer seg? Ja, vi må prøve å få navn og nummer og skader og det meste, og finne ut om vi skal sende det videre med AMK, eller ja, hva som skjer videre da. Hvilken kategori de kommer i, hvilken type skader, og hvor hardt skadet de er. Ja. Krisestab, kan ikke du, for oss som ikke helt inne i denne terminologien, hva er det for noe? Det er jo vi som skal ta oss av både pårørende og eventuelt skadde, da. Så det kanskje best i denne her hendelsen på Vestlandet med Viking Sky. Der ble det jo lagd kriseteam og ja, plasser der som de skadde blir tatt hånd om og sortert etter hvor hardt skadet de er. Og plassert i den, om de trenger hjelp eller om de bare trenger litt trøst. Men du var først ute i søk, og så inn her. Dette har noe med øvelsen å gjøre. Det hadde, i praksis hadde du vært i søk helt til nå, så hadde det vært noen andre som hadde vært her inne, eller du hadde vært her i... Ja, vi har noen andre som egentlig skal være i kriseteam, men dem kunne ikke komme på øvelsen, så da står jeg som nummer tre på lista. Ja. Ja, da må jeg omdisponere sin hit, for jeg er leder. Ja. Fru Mo, hva skal vi si nå? Er du spent på hva som kommer inn? Ja, selvfølgelig. Det er mennesker vi jobber med, så helt spennende. Da. Hva er det du får beskjed om da? Det blir gitt noen UTM-koordinater på, nå hørte jeg ikke akkurat hva det var for noe ute, men mulig funn kanskje, jeg vet ikke. Ja. Jeg tror jeg tar en tur opp i krisestaben som er operativ. Ja. Skille staben. Da har du lagt en som har funnet. Det er mottatt navnet på den samme vei. Ja, jeg skal kjøpe på. Du må kalle opp. Så får hjelp på. Ja, absolutt.
bodde fra nede. Ja. I dag to, søkte lag 2. Lag 2. Kan du høre det? Ja, god dag. Her har vi... Har du sett mannen min? Nei, si at den ble funnet gang! Har du sett mannen min? Hæ? Svarme! Men, hvem du? Alle tre karrene samlet her, så skal dere få lov å ta en liten oppsummering, gutter. Få det enda litt tettere sammen, så blir det helt fint. Der hadde vi alle tre. Da begynner vi med... Kan du komme litt nærmere? Ja. Hva skal vi si om øvelsen så langt, og det du har sett og observert som områdeansvarlig? Her er det mange momenter i øvelsen. Det er masse å forholde seg til. Og jeg synes da øvelsen med fokus på stress har da innfridd. Innfridd veldig? Ja, det synes jeg. Ja. Ove, du topper jo, nå venter vi jo på å få inn noen objekter, men du topper jo med pårørende som kommer og lager ordentlig stress oppe, men de var jo stille som graven oppe i det stressekko. Nei, og det er på en måte jeg kanskje må ha pratet litt om da, at vi forventes at dette kan være på en måte en situasjon. At det ikke skal være helt ukjent for oss, og at media med på en måte det er med litt press da. Ja. Ja. Det... Nå hører vi kjeftoppente går på pårørende, hvis du får den, så kan du få lov til å se litt på to høye mørke karer her som står, så du kommer helt inn på meg. Ja. Da tror jeg, hvis han kommer nærmere lyset, så synes vi også. Hvis du kommer litt nærmere om lyset, der var vi, ja. Hva sier politiet? Jo, dette har så langt vært en interessant og lærerik øvelse. Ja. Det er mange moment, og jeg synes at det er godt planlagt og godt opplagt, og mannskapet har så langt, etter mitt skjønn, taklet det bra. Ja. Siden jeg har vært ute i felt, det går jo, søket går rolig for seg, det er ikke noe hoying og huging og skriking, det går fredelig. Ko fungerer perfekt, du fikk jo inn en bombe nå som hvor det eksploderer, det hyles og det skrikes, hvor tvil av pårørende som kommer inn. Dere takler det fantastisk rolig, det er ikke første gangen dere har øvet på dette. Nei, jeg har jo lang erfaring fra politiet etter mange forskjellige slags oppdrag, så jeg er jo litt vant med å takle personer i forskjellige slags situasjoner, så dette der tror vi taklet ganske bra. Det som er viktig, det er at vi skal ha sagt, dette er en øvelse. Det er Høre, Vestre, Slidre, Røde Kors, som har hatt ganske så realistisk øvelse. Startet med 2 personer, 5 etter hvert. Det er gjort 2 funn nå. Vi har fått en pårørende som har kommet i sjokk og stresset inn i koet. Politiet er øverste sjef og ansvarlig for redningsaksjoner i Norge, og Røde Kors er ett av verktøyene som brukes. Her har også Norske Redningssynet vært på plass.
Nettavisen langs veien, punkt.no, har fulgt denne øvelsen. Jeg håper du har klart å følge de to delsendingene vi har hatt. Vi hadde slitt litt med dekningsproblemer. Det Roy Myrland som har pratet og ledet det gjennom dette greiene her. Og nå tror jeg vi takker for oss her i Ryfoss. Det kommer inn skadepersoner. Det kommer inn søkelag som er slitne. De er forberedt på å være ute i 8 timer, så dette kan pågå lenge. Og jeg sier takk så lenge for du følte med, og skulle du ha lyst, så er det sikkert mulig å bli medlem i et eller annet Røde Kors-lag, og bli med og lære og være med på slik aksjon. Takk for fulgte sendingen.